Hva har jeg fant ut? 2750 poeng totalsummen du kan få. Og tredjeplassen endte på 1283 poeng. Og den gikk til kandidat nummer 4. Men bare reit det. Kan du fortelle hvordan den der boka din ble til? Det var 15 poeng som skiller disse to da. Så jeg skjønner at dette veldig spennende. Men vinneren hadde da 1432 poeng. Og ble kandidat nummer 2. At med den her, så følger det nytt forsøk på nordisk. Så vi drar til nordisk. Siden Simon allerede har vunnet nordisk, så... Takk for sidste!